Altså hvis du ikke kjører bil, du kan kjøre I t-skjorte. Og når man attpåtil ikke av den typen som har shopping som hobby. For det de individene som har det som hobby. Det her synes jeg hyggelig. Så det har gått nå I 2-3 uker nå og visst at jeg må ha med en ny bukse. Og går og gruer meg til det. Og nå jeg her. Og nå må jeg finne meg en butikk. En hyggelig betjening I miniskjørt og t-skjorte mens jeg skal stå der og svette. Og... Det jo en konstant øyman av hest her inne. Lukter hest inne på det her når kjøpesenteret.